Hei og velkommen til podcast episode 5. Jeg skal fortsette der jeg slapp sist gang med rigiditet og fleksibilitet. Jeg skal fortsette å analysere moral, og jeg skal legge til ulike momenter for å identifisere konflikten mellom de ulike typerne mennesker. Etter hvert vil det danne et grunnlag for å finne en teori for hvorfor enkelte mobbesaker starter. Husk at det aldri bare er én fasit, men et sett av teorier som må settes sammen hver gang. Mitt navn er Torfinn Johansen, og jeg er spesialpedagog. Jeg har i tillegg studert psykologi. Teoriene mine har jeg i tillegg hentet fra en rekke fagområder, bl.a. kriminologi, sosiologi, helse og psykiatri. På disse områdene er jeg selvlært, men jeg har også mange egne opplevelser. Så disse har jeg forsøkt å sette sammen til en større teori. I forrige episode snakket vi om moral som identitet. Dette er noe som kan være tillært gjennom intensiv parenting. Noen kan være strenge, være opptatt av konformitet og regler. Gruppene som etter hvert dannes som motkultur til de moralske guttene og jentene som finnes, vil lære seg å manipulere lærerne slik dere lærte i første episode. I ballbingen, i klasserommet eller i skolegården, eller internett. Disse moralske ungene er regelstyrt. Det er ikke lov å plage andre. Det er ikke lov å kaste snøball, osv. Akkurat som skolene og myndighetene ønsker. De forsterker med andre ord betingingen foreldrene har lært dem. I samfunnet er det velkjent at alle barna er kjeltringer, spesielt om de har vanskeligheter fra før. Da kan det hende at følelsene legitimerer handlinger. Noen tar politirollen fordi det er et tomrom etter de voksnes manglende politirolle i forhold til håndheving av riktig og galt. Den eneste måten til å få dem til å lyve på, er å angripe verbalt og sette dem under press med uriktige påstander. Denne identiteten er som tidligere nevnt ikke godkjent i samfunnet. Når en identitet ikke er godkjent, må man finne en ny en. La oss tenke gjennom hvilke identiteter finnes det egentlig. Mange traumatiserte gjennom mobbing blir dyktige til å lese andre mennesker. Er dette bakgrunnen for Snåsamann, prinsesse Martha Louises engler, tarotlesning, englekort eller synskhet? Er det mennesker som ikke blir anerkjent som de er, må de finne kanaler der de kan bli anerkjent og akseptert. Det er mange mennesker som tror på slikt, i et desperat håp om å finne vei ut av sine egne vanskeligheter. Her vil mange bli anerkjent som en form for eksperter på framtiden. Med andre ord fører sosialt press til at det skapes et slags marked, der noen trenger hjelp, og noen blir hjelpere. Men vi har flere identiteter. Noen har oppstått ganske nylig, andre har vært der lenge. Et eksempel er kjønnsidentitet. Jeg føler meg som. Ja, en av de 8 kjønnene som i teorien finnes. Når din identitet som ekte empatisk ikke er godkjent, må du finne en annen identitet. Jeg føler identitet kan noen ganger skape usikkerhet innen kjønnsidentitet. Menneskeheten har mange ganger skapt mye rart. Et eksempel er Kayan-folket i Burma, hvor kvinner bærer messingringer rundt halsen for å framstå som høyere. Kjønnsidentitet for meg er en overlevelsesmekanisme. Slik sett kan en ta en omvei via kjønnsidentitet og skape et gruppesamfunn. Alternativet kunne vært mye verre. Tilsvarende konstruerte identiteter er kommunister og kapitalister, basert på teori.
Kommunister ønsker et samfunn hvor alt er planlagt og regulert, hvor alle tjener like mye penger. Mens kapitalistene ønsker bare å tjene penger. De bygger sin identitet på penger. Ingenting er egentlig galt i det, absolutt ikke. Begge gruppene glemmer at den andre gruppen også skal ha plass til å leve ut sin identitet. Vi trenger innovative mennesker, men vi trenger også mennesker som skal regulere dette. I fellesskap kan vi skape et godt samfunn, men det innebærer at begge sidene blir hørt. Hvis vi knytter disse identitetene opp mot rigiditet og fleksibilitet, så er åpenbart at kommunisme er rigiditet, og kapitalisme er fleksibilitet. Kommunismen har knapt nok endret seg siden Marx skrev sitt kommunistiske manifest. Kapitalismen er en veldig fleksibel mekanisme som i både regulert og uregulert form er basert på å være innovativ, samt at premissene stadig endres. En annen form for identitet kan være seksuell orientering. Jeg mistenker at ikke alle er for eksempel homofile, men finner tilhørighet innen homofili, og er egentlig mer åpent seksuelt orientert både mot menn og kvinner. Nå vil noen sikkert påstå at jeg sier at det ikke finnes homofile, men det er selvsagt bare tøys. I disse miljøene finner de seg selv, for disse miljøene må være mer åpne for sine medmennesker enn andre, med tanke på at de er annerledes enn storsamfunnet. Mange har følt seg som en avviker. Når en føler seg som en avviker, er en ikke like rask til å dømme andre mennesker. Det burde ikke være slik, men det er slik. De som tror seg på seg selv om samfunnet har stengt døra og beholder sin identitet, vil møte flere og flere hindringer. Tilsvarende finner vi en identitet hvor de i opposisjon til samfunnet, som de i varierende grad misliker. Mange har blitt behandlet så dårlig av eliten i samfunnet, altså språklige, logiske og sosialt sterke, at det finner seg en opposisjonsidentitet. Opposisjonsidentiteten er et fenomen som oppstår når den har vært undertrykt lenge nok. Mange har oppdaget at lokale ledere i samfunnet ikke ansetter dem, selv om papirene kan være mer enn gode nok. Da må en jo kjempe mot og opplyse urettferdigheten. Noe annet ville vært å resignere. Når hjernen er uttørt av å bli definert som noe oppgulp, velger de kanskje selv denne retningen, for der blir de anerkjent. Det er kjent gjennom forskning at rundt 50-årsalderen kan hjernen krympe av stress permanent. Er det dette som skjer med middelaldrende menn som blir hatere gjennom opposisjonsidentitet? Jeg trenger egentlig ikke nevne det, da det er så velkjent at en del søker rasistiske, nynazistiske miljøer, kriminalitet eller gjenger for å finne et sted de aksepteres, kanskje beskyttes, og deres identitet kan kopieres basert på en felles oppkonstruert fiende. Egentlig er det en resignasjon for de som bygger sine egne kognitive pyramider, men de kopierer altså det tankesettet og atferden de selv har blitt møtt over tid. Så hvordan identifiserer vi disse barna før det går så galt? I noen tilfeller kan en kanskje se at noen utvikler sitt eget språk. Det er som de forsøker til å få et språk der det handler om å snakke om sak, ikke person. Et slags før-abstrakt språk. En kan høre det gjennom ordbruk som en, man, kan. Jeg føler at jeg nesten avslører meg selv nå, for akkurat slik jeg snakker. Jeg bruker nesten aldri jeg. Mye heller vi eller de andre eksemplene jeg nettopp nevnte.
Noen er ekstremt opptatt av å bruke jeg, for å si at det er deres meninger. Men det er altså et forsøk på å vise distanse til temaet. Jeg ønsker å høre hva du tenker om det, i stedet for at jeg mener at. Dette er litt interessant, for det er en mekanisme i at de lytter veldig godt til sine eldre veiledere. Så forsøker de å videreformidle kunnskapen. De er mer opptatt av kunnskap gjennom felles oppmerksomhet enn sosialisering i seg selv. Et barn av denne typen er en form for lærling, men samtidig også lærer. Og disse rollene veksler etter hvem de er med. Her kolliderer de mange ganger med de sosiale barna, men det er også en form for lek og stimuli for hjernen. Ulike mennesker har behov for å leke ulikt, men samtidig også likt. Kunnskap er en viktig del av intellektuell utvikling, men dessverre ser det ut til at barn med tidlig intellektuell interesse er definert som annenrangs borgere, fordi de ikke er sosiale nok, og ikke gidder å leke skuespill hele tiden. Nå har jeg lyst til å nevne boken til Bjørn Olav Jahr, der psykologen Aurstad oppdager at Viggo Kristiansen opptrer mer profesjonelt enn fengselsbetjenten. Satt på spissen var det en mann som var definert med IQ på 85, mot en høyere utdannet betjent med IQ vanligst mellom 100 til 115, og betjenten var den teite. Igjen minner dette om systematisk og sosialt akseptabel mobbing. Psykiaterne skrev psykiatriske rapporter og diagnostiserer fra egen fantasi. Jeg synes ikke det høres helt lovende ut. Der gjenopptakelseskommisjonen nekter å gjenoppta saken, kanskje av hensyn til sitt eget renommé og nettverk. Venner beskytter hverandre. Og politiet som har opptrådt sterkt kritikkverdig under etterforskningen. Alle sammen var definert som smartere enn Kristiansen. Det kan se ut som usynlig mobbing gjennomsyrer samfunnet, og at mobbing egentlig er en suksessstrategi for samhandling. Ser vi dette menneskelige formen for survival of the fittest i praksis. Mennesker som sladrer om andre. Etter hvert konstrueres grupper som igjen konstruerer kunstige fiender, undertrykker personene. Alt automatiseres, blir en samfunnsstruktur, og så lurer man på om hva som gikk galt etterpå. Og for ordens skyld, Viggo Kristiansens IQ er testet i voksen alder, han er normal og har 100 i IQ. Tilsvarende, om du leser boken til Arne Treholt, da må du lese den første upolerte versjonen alene. Der får du innblikk i mobbing og manipulasjoner på høyeste nivå, fra selve PST. Det er som å ta ut av en lærebok i mobbing fra barneskolen. Alt dette er samhandlingsstrategier som er lærdom fra barneskolen. En suksessstrategi en ikke trenger å endre, for det bringer deg hele veien til topps. Det verste av det hele er at de aldri har blitt definert som mobbere, så de vet det kanskje ikke selv. Det er bare blitt en normal del av deres måte å samhandle på. Reagerer du på slik behandling, stemples du raskt som umoden. Synes du det høres riktig ut? Jeg tipper det er en form for massesuggesjon for en liten gruppe. Den danske psykologen Dorte Birkemose kaller dette for forråelse, eller forråtnelse. Men poenget er at noen må være dårligere enn deg og gruppen. Dette skaper et sterkt indre samhold.
Til gjengjeld oppstår det hat mot eliten og gjerne en aggressiv opposisjonsidentitet. Denne forråelsen er så vanlig at det er rett og slett er skummelt. At det er så normalisert, og at det ikke finnes noe bevissthet rundt det. Nå har vi snakket mye om vi og dem. Det bringer meg over på et nytt tema, utviklingsteorier. Sosialkonstruktivistene, slik jeg forstår dem, er at de kopierer andres atferd. Betyr det også at de kopierer andres kognitive skjemaer gjennom samhandling? Eller kan det være at alle er både sosialkonstruktivister og logisk konstruktivistisk? Vår hjerne, tror jeg, er prekonstruert til å bli lykkelig av de 8 forskjellige læringsstilene. Mens det vi ikke er spesialisert på, den kunnskapen kopierer vi. Det er bare en grad av alt. Jeg har alltid bygd mine egne kognitive pyramider. Jeg kopierte ikke alltid andre barns atferd og tanker, men la til og forkastet informasjon. Men jeg måtte ha noen rammer, og regelverket var mine rammer for hvilke kognitive pyramider jeg kunne lage. Jeg var godt oppdratt i forhold til riktig og galt. Jeg var logisk, matematisk, og matteregler fant meg inn helt naturlig. Min første hypotese laget jeg da jeg var 3 år gammel. Det husker jeg fordi min far ennå bodde hjemme, og den siste sommeren han bodde hjemme var jeg nettopp 3 år gammel. Den gikk sånn her. Det var vått ut på morgenen, 2-3 dager på rad, men sol på dagen. Så min konklusjon i min enkle erfaringsverden var at det regnet om natten og var sol om dagen. Legg merke til, jeg forsøkte å lage regler for meg selv, slik jeg trodde det var. Jeg var lykkelig uvitende om blant annet fenomenet morgendugg og temperatursvingingers betydning for fuktighet i gresset. Tilsvarende mener jeg at mange andre barn også har det. Noen barn skaper sine egne kognitive skjemaer, lærer ikke nødvendigvis av jevnaldrende, for de oppleves som så umodne. Så nå må jeg diskutere noe som er veldig interessant, synes jeg. Men du må ikke la dine egne tanker ødelegge for at Piaget levde mye senere enn Rousseau. Kanskje blir det litt knotøkt, men jeg gir det et forsøk. Jeg mistenker at Rousseau forsøkte å beskrive atferd og læring i Piagets utviklingsteorier før de var oppfunnet. Rousseau forsøkte, slik jeg tenkte det, å beskrive Piagets utviklingsteori i praksis med hypotesen hvordan utvikle eller utdanne logisk konstruktivt barn best. Selvsagt var ikke begrepene oppfunnet på den tida, og slik jeg forstår det, er det 2 ulike sider av samme teori om mennesker. Noen barn trenger voksne veiledere for å videreutvikle kognitive pyramider. Vår utfordring er at vi tror alle er skrudd sammen på samme måte, og derfor generaliserer vi og tror at sosialkonstruktivistiske teorier er de eneste teoriene som teller i dag. Vi får dermed en kollisjon. Barn som er i sin nærmeste utviklingszone, hva de er interessert i, er ikke interessant i dagens skole, fordi vi skal ha norsk og lete etter diftonger i år igjen. Det er kanskje ikke så rart at mange slår av hodet og mister interessen for skole. Den verdifulle interessen for å lære brukes opp til å lære det barn lærte i fjor. At noen andre barn ikke lærer er et kjempeproblem for disse. Legg merke til, å suge til seg kunnskap om sitt interesseområde er også en form for identitet, men som ikke alltid er sosialt akseptert.
Evolusjonære teorier av blant annet Edvard Hagen sier at depresjon og kanskje angst oppstår som en form for motgang når identiteten læringsvillig og kunnskapsrik ikke anerkjennes av klassekameratene, men de derimot defineres som bedreviter i negativ forstand. Slutter noen barn å utvikle sine egne kognitive pyramider. De slutter å diskutere sak og kopiere negativ atferd som de jo selv blir utsatt for. Tilsvarende mener jeg at konflikten 'jeg er god og snill'-oppdragelsen fra foreldrene opp mot 'jeg er verdens verste menneske'-oppdragelsen fra andre barn kan føre til uløste spenningsforhold i barns identitet, hvor noen ender opp i diagnoser, andre opp i rus og identitetsproblemer. De barn som blir betinget gjennom intensiv parenting, har i større grad kontroll på atferden sin, i motsetning til de som har friere barneoppdragelse. Så oppdragelsen har mye å si for hvilken retning barna ender opp i. Gjennom intensiv parenting oppdras ungene godt og er svært godt stimulert på mange felt. Men de er ikke perfekte roboter. Vi snakkes. Ha en fin dag.